Velkommen til TV Visjon Norge, studio direkte. Klokka 8 hver kveld så ruller vignetten i de tusen av hjem. Vi er så glad, så takknemlige, så begeistret for at vi kan ha denne muligheten å være på besøk i de tusen av hjem. Så hjertelig velkommen skal du være, og tusen, tusen, tusen takk til dere alle som står med, og så er aktive også i denne 18-års innsamlingen som vi har nå i mars. For to dager siden så feirer vi 18-årsdagen, så vi er i 18-års feiremodus ennå, og i kveld så har vi mulighet for å være med og finansiere utbredelsen av navnet Jesus i Norge og Skandinavia. Og i kveld, dere, så bør du absolutt følge med på Studio Direkte. For vi har en allsidig gjesteliste og tema og fokus i kveld. Og først ut etter åpningsord og callcenter så kommer partileder Erik Selle for partiet De Kristne. Så da skal vi få en samtale med han i forhold til det de står i, det er valgård og det hele. Så det blir interessant å få en partileder i studio denne kvelden. Og så, dere, så skal vi ha et Skype-intervju faktisk i to bolker, hvis vi klarer å få dette til teknisk. Og da er det en annen kar som heter Hans Tobias Hansen. Han skal snakke om på Skype og gå på en måte til angrep på en serie, barne-tv-serie i NRK, som er kroppsfikserte, som går på dette med nakenhet og det urene, og på en måte hvordan det påvirker barn og unge i negativ og feil retning i en tid som denne. Så han kommer mellom kvart over 9:30 en gang. Da skal vi snakke med han. Og sist, men ikke minst, så skal vi ha en afrikaner i studio her. En livlige kar fra Nigeria. Han heter Solomon Okahebo. Han kommer her, og han har også sunget inn sanger. Dere kjenner han igjen, i alle fall fra sangrepertoaret vårt. Så vi skal også ha to sanger i repertoaret fra han. Ikke live, mens han har spilt inn før. Så vi har mange ting. Men Hannes Jakob, du er klar inne på callcenteret, så vi setter over til deg. Velkommen til studio, og tusen, tusen takk for du er med og finansierer Guds rike. Men dere, nå har vi fått besøk av en veldig spesiell gjest, både for Norge som nasjon, og for meg personlig. Jeg har vært så heldig og kjent deg, Erik Selle, i noen år nå. Så du er hjertelig velkommen til studio, og til å få lov å hilse på meg igjen etter lang tid, men også snakke til det norske folk, ja, gjennom Visjon Norge i kveld, studio direkte. Så, Erik, du bruker jo, eller jeg ønsker å bruke bare fornavnet, for vi må være litt jordnære her. Men Erik, jeg tenker på partiet De Kristne. Nå er det valgår, og det er mange, mange ting som rører seg for en partileder. Så hva er det viktigste du vil si innledningsvis for dette partiet? Jo, først takk for at jeg fikk lov til å komme. Det er veldig gøy å se deg igjen. Vi har et par eventyr i Afrika bak oss og litt sånt. Det er jo kanskje vel så gøy som politikk egentlig. Så hvis noen andre hadde tatt jobben her hjemme, så tror jeg vi to hadde bare dratt til Afrika og blitt der. Det er nok et stort. Men noen må jo ta jobben, så her er vi. Nei, altså, jeg vil si at det viktigste for partiet De Kristne, det er å bidra til å flytte merkesteinene tilbake. For det er en del ting i politikken som man kan være enig uenig om. Jeg mener om selskapsskatten ligger på 30% eller 28%, det kan man diskutere, men det er jo ikke, hva skal, et samfunnsendrende politisk vedtak. Deriblant det vi har sett innenfor verdisiden av politikken, det vi har sett innenfor statens kjerneoppgaver, da, for å begynne der, er blant annet forsvar og trygghet av befolkningen. Siden den kalde krigen så er forsvaret mer eller mindre avkledd. Det er det jo en allmenn erkjennelse om i dag. Likevel så er det altså ikke vilje av de som sitter på Stortinget i dag til å gi oss det forsvaret som Norge trenger. Vi har en kriminalitetsutvikling som har gitt oss et land som våre besteforeldre ikke noen gang trodde ville skje. Ja, det er sant. Allikevel så har vi altså en politiressurs i nasjonalt som er langt under det vi har behov for.
Vi har det som er viktig for oss, det er ting som endring av ekteskapsloven. Det er innføring av denne kjønnsradikale ideologien, som egentlig er et nytt skifte i hele narrativet, hele grunnlaget for vår sivilisasjon. Altså, det viktigste skiftet, Norge har liksom hatt to kulturer. Det var vikingekulturen, og så var det den kristne kulturen. Det var et skifte. Den radikale kjønnsideologien er på en måte et nytt sånt skifte. Og det er ganske bekymringsfullt å se stortingspolitikere som bekjenner seg til den kristne sivilisasjonsforståelse, men som bevirker til en politikk som gir oss en sivilisasjonsendring. Så det vil jeg si at der ligger liksom nerven i det vi holder på med, og så kan du knekke det ned til pensjonsreformen, altså pensjonister som knapt klarer å leve av pensjonen det de får. Vi har vitnesbyrd, altså vi har jo flere tillitsvalgte i Partiet De Kristne, som i ulike steder i Norge leverer ut mat til 300-500 familier hver uke. Ja. Til helt vanlige norske familier som trenger denne støtten. Fordi du kan ha en lavtlønnet med kanskje ett eller to barn. Det kan være mange grunner til at man er aleneforsørger. Det kan være selvvalgt, det kan være uvalgt, det kan være noen har mistet noen, det kan være... Men hvis vi har kommet inn i en kultur hvor stortingspolitikerne gir bort 40 milliarder kroner ut i luften, men ikke klarer å dekke opp livsbehovene til pensjonistene og til lavtlønnede, da har vi et logoen vår i Partiet De Kristne, vet du, det er et kompass. For da er kursen vår ute av fokus. Og da må vi noen ganger, hvis du har gått i skogen, og så kommer du ut av kurs, så må du stoppe opp. Ja, ja. Så må du ta en ny kompasskurs, og så må du endre retningen for å komme på det rette målet. Og der er der vi føler at PDK er da. Men det er klart, Erik, alle har sine meninger, alle har sitt program de tror på, alle har sine hjertesaker, enten det er i våre øyne vist eller galt, så brenner den enkelte for det de står for. Hvordan, på en måte, kan Partiet De Kristne klare å snu denne galeien? For det er klart, dette her akselererer fort, og det er nesten hver vega, så er det ting som kommer opp som på en måte er helt nytt og ukjent, og vi trodde aldri det ville skje. Men bare arrestere det litt på utgangspunktet i det du sier, for det tror jeg er det folk ofte tenker, at man har forskjellige synspunkt, man har forskjellige meninger, men litt sånn i Norge så er valgdagen litt sånn som julaften, altså det blir jul på alle mann til sammen allikevel, og i neste år så går det bedre. Men sånn er det ikke, for nå ser vi at det partiet du stemmer på, det handler om sivilisasjonsforståelse nå. Det handler om hvilket samfunn vil du ha fremover. Og da er det faktisk veldig viktig hvilket parti man stemmer på. Man må i hvert fall ikke stemme på partier som sier at de vil en ting, og så gjør en annen ting. Jeg vil si at i vår tid så er høyre- og venstreaksen i norsk politikk, den er historie. Vi ser i dag, jeg var i Kurdistan som valgobservatør sammen med en fantastisk fyr fra Fremskrittspartiet, ja, og en annen fantastisk fyr fra partiet Rødt. Jeg ser når det gjelder arbeidslivsspørsmål i Norge i dag, sett i relasjon til EØS-avtalen, så har partiet De Kristne faktisk helt felles sammenfallende synspunkt med LO. For at vi ser det i transportbransjen, vi ser det i byggebransjen, hvordan globaliseringen undergraver norsk arbeidsliv. Og det synes den borgerlige siden å være helt blottet for forståelse for. Sånn at det som skjer nå er ekstremt alvorlig. Du har en allianse mellom MDG og Høyre faktisk, i det jeg kaller klimafanatisme. Fordi at når man snakker om det grønne skiftet, med bevingede ord, så skal du pumpe enormt mye olje opp av havet i Norge for at vi skal klare å finansiere dette grønne skiftet. Ja, det er helt sant. Ikke sant? Sånn at det er faktisk veldig alvorlig
det norske valget. Ja. Altså, demokrati veldig alvorlig. Fordi at det stemmer på feil partier som har en annen kurs enn den du ønsker skal være for landet, ja, så får du feil resultater. Det som viktig for Norge, sånn som jeg ser det, det at nordmenn må begynne å forstå at partier utenfor Stortinget kan være med å gjøre en endring for landet. Fordi at det, i 2003 så endret stortingspolitikerne den muligheten velgerne hadde til å stryke og kumulere på stortingslisten. Ikke sant? Hvis man går på valgdagen på et kommune- og fylkestingsvalg, så ser du en liste, ok, kanskje du liker Arbeiderpartiet, kanskje du liker Høyre eller whatever, så tar du den listen, men så kan du stryke eller gi et ekstra kryss til den du vil ha. Derfor er det veldig spennende på valgnatten på et kommunevalg, fordi at velgerne kan sjøfle rundt på listen. Men det synes stortingspolitikerne var litt ugreit, fordi at da ødelegger de jo på en måte den linjen det enkelte lille gruppen i hvert parti har satt opp. Men det fratok jo velgerne en enorm innflytelse i demokratiet. Så det viktigste vi må gjøre, det å styrke velgermakten i Norge. Men du vet, Erik, for oss vanlige stemmeberettige, vanlige folk, så meg og jeg håper flere andre, det er vanskelig for mange med politikk. Mm. Og vi føler at vi kan ikke stole på politikerne. I en valgkamp så blir det ofte brukt store ord og skittkasting eller anklage mot sin motstander. Og så drukner ofte sin egen politikk i denne herrene angrepet mellom. Det kan også være personangrep hvis du kommer opp i sånne ufine og udemokratiske valgprosess. Så hvordan skal vi som familiefolk, som besteforeldre, som troende, for det er klart det er kristne i alle leirer, i alle partier i Norge, så tror jeg du finner mennesker så tror jeg på Jesus Kristus. Så kan vi diskutere lenge om det er vist eller galt. Men det er et stort, når jeg snakker med folk, hva skal vi stemme, Svein? Det blir et valg mellom pest og kolera. Neida, det blir ikke det, for du har partiet i kristne. Så du har pest og kolera og partiet i kristne, så det er jo veldig enkelt. Nei, du vet, Winston Churchill, han sa jo det at demokratiet var en fryktelig dårlig idé. Det var bare den beste styringsmodellen vi har. Ikke sant? Så det er krevende å leve i et demokrati. Det er krevende å være en velger. Ja, ja. Og min oppfordring er til mennesker. Det er noen som sier at jeg er helt uinteressert i politikk, og det er egentlig helt legitimt. Men på valgdagen så har du en makt. Du har en beslutningsmakt for landet. Og jeg vil oppfordre mennesker egentlig til å følge litt med. Kanskje følge litt med. La oss si at du har stemt på et parti. Kanskje du bor i Drammen da. Og så stemte du på et gitt parti i Drammen, da har du stemt på en person, for det var en person som kom inn på stemmen din. Så for å kanskje følge med på hva den personen gjør litt, det er fullt mulig å ta kontakt med politikere, sende de en e-mail, ta en telefon, du stemte på deg, liksom, hva gjorde du i den saken og sånn. Ja. Men jeg tror at det er viktig egentlig for folket vårt, at i og med at vi har et demokrati hvor folk skal stemme, Så tror jeg det faktisk er viktig at folk tenker at valgdagen er ikke så viktig, og den er veldig, veldig viktig. Så jeg vil oppfordre folk til å følge litt meg. Men jeg tror nordmenn er generelt ganske samfunnsbevisste, og vi har jo litt sånn føringer på, ikke sant, i gamle dager så stemte bøndene på Bondepartiet og de kristne på KrF og arbeiderne på Arbeiderpartiet, og sånn sett så var det litt lettere, ikke sant, næringslivet stemte på Høyre, så det var liksom, alt var litt lettere i gamle dager. Men nettopp fordi at vi er inne i en kanskje den mest dramatiske tiden siden Første verdenskrig, altså etter Første verdenskrig, så dannet man et helt nytt verdenssystem som gjaldt for 100 år. Det verdenssystemet er nå i ferd med å smuldre opp. Ja, men kan vi snakke mer om den tråden rett etter Kålsenter? For Hans Jakob her, han er så gira nå, han må inn i om det er politikk han skal snakke om, eller om det er givere, det vil tid å vise. Vær så god, Hans Jakob. Ja, da er vi tilbake igjen, og tusen, tusen takk for du er med og holde Hans Jakob og gjengen på Kålsenteret med arbeid i kveld. Det er vi så takknemlige for her i TV Visjon Norge. Men Erik Selle, du er heldigvis enda her i kveld, og det er veldig mange interessante ting å snakke om når det gjelder politikk.
Så du var midt i et resonemang når vi gikk til pause. Ja. Men jeg skal prøve å plukke opp det igjen. Altså, ja. Dit jeg i hvert fall ville, det var at det er, som jeg sa, at det, det skille høyre-venstre-aksen ja. Er ikke dominant i norsk politikk lenger. Det er forskjell mellom globaliseringen og de som fortsatt vil bevare nasjonalstaten i henhold til grunnloven. For grunnloven er veldig tydelig på at politikerne har ikke lov til å avgi suverenitet. Fordi grunnloven sier at Norge skal være et fritt og uavhendig rike. Men det vi har sett særlig under dekket av EØS-avtalen, og også gjennom særlig norske politikeres ivrighet overfor FN, så ser vi jo, by, without a shadow of a doubt, på nynorsk, at suverenitet er avgitt. Og den prosessen er det veldig viktig å stoppe. Jeg vil jo si at en del av de, hvis du ser på Acer, nå fikk nei til EU, lov av høyesterett, å reise, prøve Acer for rettssystemet, om det er et brudd på grunnloven. Selvfølgelig, og etter mine vurderinger så er det helt åpenbart at, at Gro Harlem Brundtlands innføring av EØS-avtalen, det er ikke bare en handelsavtale, det er en suverenitetsavståelsesavtale. Og det, til slutt så, hvem gidder å sitte på Stortinget når det til slutt bare blir et sandpåstrøingsorgan? Altså, finansmyndigheten ble gitt til London, ironisk nok, ikke England ut av EU, så hvor de har flyttet til nå, det vet jeg ikke helt. Men ESA, ikke sant, altså i fjor, når regjeringen vedtok en støttepakke for næringslivet på grunn av nedstengning under korona, så måtte de vente i 14 dager på godkjenning fra et organ i EU for å iverksette en redningspakke for norsk næringsliv. Ja. Altså, tenk på det. Det er jo helt sinnsvakt. Men det er klart, byråkratiet og demokratiet, det går på en måte parallelt her, for byråkratiet, det har blitt veldig komplisert, og kanskje forbausende for mange all den tid de siste, i hvert fall 7 årene med Fremskrittspartiet i regjering, så er en eventuell samarbeidspartner med Partiet De Kristne. Så jeg tenker litt på, Erik, for du nevnte ordet Stortinget i avsnittet ditt her. Hva så er målet nå med Partiet De Kristne ved dette valget? Jeg tror, vi har ett eneste mål, og det er å komme inn på Stortinget. Og jeg har jobbet med Partiet De Kristne siden jeg satt på kjøkkenbordet til Terje Simonsen en januardag i 2012. Ja. Og det er et mirakel. Jeg synes det har vært en eventyrlig reise. Fra å sitte 5 personer rundt et kjøkkenbord i 2012, etter å ha kommet inn med, tror jeg, 6,5% på en bygdeliste på Bømlo, så sitter vi i dag med vel 2,500 medlemmer. Vi stiller 19 fantastiske fylkeslister. Vi har 10-12 folkevalgte nå. Vi hadde 56 kommunelister ved forrige kommunevalg. Partiet De Kristne har kommet for å bli. Og vi skal inn på Stortinget. Og vi skal være den moralske, ikke moralske, vi skal være en sånn kompass påvirker for norske politikere. Vi tror det at jeg personlig hadde ønsket meg en mindretalsregjering hvor vi kommer inn på Stortinget, sånn at regjeringen må til Stortinget for å søke støtte fra sak til sak, og da kan vi fremme de sakene vi vil og jobbe med flertallet. Jeg har gode relasjoner med folk i flere partier, så jeg tror faktisk det hadde blitt en veldig morsom oppgave. Og vi har så mange flinke folk på listene våre dette året, at jeg har jobbet mye på Stortinget som lobbyist, nær kontakt med mange. Jeg må si at jeg har vært i Høyre aktiv tidligere, og jeg har ingen lavt selvbilde på vegne av Partiet De Kristnes listekandidater i år overhodet. Og jeg tror vi skal bare poengtere det, at vi må ta opp igjen kampen for vanlige folk. Vi må ta opp kampen for de som nå legger seg om kvelden med en klump i magen og lurer på hvordan skal det gå rundt. For det er det mange nordmenn i dag som gjør. Utrygge byer.
Norsk barn og ungdom, som senest i dag så var det på trikken T-banen i Oslo, 3 20-åringer som knivslåss. Helt vanlige ungdommer og barn som bor i utsatte områder i mange forskjellige byer i Norge, de er ikke lenger trygge i hverdagen. De er ikke lenger trygge på skolen. Vi må gjøre noe med det. Det er jo dette som betyr noe. Hvordan har vanlige folk det i hverdagen? Det er liksom på mikronivå. Og på makronivå så må vi flytte makten tilbake igjen til landet vårt. Vi skal bestemme over vårt land. Vi vil ikke ha vindturbiner som tyskere eier for å sende strøm ut av landet, som gir høyere strømpriser, når vi ikke har behov for de vindturbinene i det hele tatt, og det er miljøkriminalitet, hele vindturbinsystemet. Ikke sant? Vi har sett, tror jeg, akkurat nå, så står det en mega tankskip på grunn i Suezkanalen, og på vei ned, nå jeg hørte på radioen, jeg tror det var et par hundre skip som ligger og venter og ikke kommer gjennom. Og de sa at den kunne bli liggende der i 1 til 2 uker før de fikk den fritt. Og på radioen sa de at vi har allerede merket det på økonomien på verdensmarkedet. Det er så sårbart. Den globalismen som tror at vi ikke skal dyrke mat i Norge, fordi at vi skal kjøpe det fra et eller annet sted i krise og krig. De har jo ikke lært noe av historien. Altså på en solskinnsdag så har jo alle det bra. Ja. Men hvis du får litt krise, kanskje du til og med får et krigsscenario. Ja, ja. Hvem skal forsyne det norske folk med mat, og hvem sitt ansvar er det? Det første som ryker i en krisesituasjon, som vi allerede ser, det er jo kommunikasjonsaksene. Partiet De Kristne er veldig opptatt av landbruket. Det morsomme er på Bømlo, hvor Lars Kåre Katla sitter nå i sin tredje periode for PDK, så fikk vi best skussmål fra landbruksorganisasjonene. Det er jeg veldig stolt av. Fordi at vi må ha nok egenproduksjon av mat i Norge. Vi må ha matvareberedskap i Norge. Hvor er det blitt av kornlagrene våre? Hvor er det blitt av hele beredskapstenkningen? Før koronaen slo inn, så hadde regjeringen fjernet hele beredskapslagrene våre av smittevernsutstyr. Ja, det... Fordi at man har blitt en litt sånn instant coffee public management-kultur. Det er mye å ta tag i her, og mat er noe vi trenger. Nest etter Guds ord, så er det timelige. Men Erik, jeg tenker på hvordan kan vi som velger, for nå, det er ikke vanskelig å være enige i mye av det du sier her. Men hvordan kan velgerne være helt trygge på at det er sånn? For jeg tenker på, jeg har også vært i startfasen og de første årene av Partiet De Kristne, som jeg også engasjerte, sant? Og jeg husker med det første valget, så var det snakk om at ja, vi skal rett inn i regjering, og alt dette på en måte hoppe bukk over en mer naturlig oppbygging av partiet, sant? Nå snakker du om storting og opposisjon, så har Partiet De Kristne endret seg litt der, at de har ifra å være et parti som vil inn i en samarbeidsregjering, være et mer stabilt opposisjonsparti. Altså, jeg har ikke sagt at vi avviser noen muligheter, men målet vårt er, vi vil ikke komme i den FRP-situasjonen hvor man må spise så mange kameler at ingen vet hva du står for lenger. Det er helt uaktuelt. Den første borgerlige regjeringen med Høyre og FRP mener det var bra. Ikke fordi det var bare de to partiene, men fordi politikken ut av den regjeringen samstemte med de forventningene man hadde, uansett om man var enig eller uenig. Den siste perioden med trepartiregjeringen til Erna nå, og med FRP inn, der prøver man å mikse så mye at det har egentlig bare blitt rør, spør du meg. Hvis du går tilbake til begynnelsen, så var jo mange av de som snakket høyest om hva vi skulle oppnå til å begynne med. Mange av de er jo ikke med oss lenger, for å si det sånn. Men det er klart vi som organisasjon har også blitt modnet. Jeg ser det, jeg har sagt det mange ganger, at husk på at det, hvis du husker tilbake, det var en veldig begeistring når vi startet. Og jeg har tenkt mange ganger på Josef.
Ikke sant? Josef, han fikk en åpenbaring og visjon, ikke sant? Og sol og stjerner, og han ble så begeistret, og løp hjem til pappaen sin, ikke sant? Og se hva jeg har opplevd, og dette skal jeg oppnå. Og så bare rett ned i brønnen, ikke sant? Og vandre bak en kamel sin rumpe helt ned til Egypt, og et par liksom 10 år i fengsel. Men Josef oppnådde det han hadde som målsetning i hjertet. Det bare tok seg innmari lengre tid. Og du vet, i militæret så lærte meg en ting. At ingenting er umulig. Amen. Vi må stoppe det nå. Det umulige tar bare lengre tid. For veldig bra, og Josef var på vei til Egypt, men Erik Selle og partiet er på vei til Stortinget. Vi skal høre mer, men Hans Jakob, du er klar med rykende ferske tall fra Kålsenteret. Vær så god. Da er vi tilbake igjen i studio. Vi har lagt tilbake en time av kveldens studio direkte, og vi har en av partilederne i Norge med oss i kveld. Det er ingen ringere enn Erik Selle. Så vi går videre i det med der vi slapp, Erik, for jeg tenker på, vi var så vidt innom dette med opposisjon kontra regjering, og det med, du nevnte så vidt på det, at for eksempel KrF har fått liten, forholdsvis liten innflytelse i denne regjeringen, blitt oppspist av de større, sant? Så hvordan vil dere manøvrere dere i opposisjonen? For dere trenger også støtte fra de andre for å få gjennomslag for deres politikk, men dere kan være med og påvirke gjennom deres munn og røst. Ja, så jeg er uenig i at KrF har fått lite gjennomslag i denne regjeringen. Spørsmålet er jo, hva er det egentlig KrF vil? Hva er det egentlig de står for? Det er jo egentlig det springende punktet. Men siden jeg ikke har noen å meddebattere med, så skal jeg la den ligge. Ja. Men jeg har bare lyst til å plukke opp tråden litt fra i sted, fordi at nå har jeg reist rundt i Norge altså siden 2013, vært partileder siden 2013, og møtt fantastisk mye mennesker, og det er utrolig gøy å være partileder og få lov til å gjøre det, og reise rundt i vårt landstrakte, vakre land. Altså, jeg har reist mye i hele verden, men når du reiser rundt i Norge, så er det slående vakkert. Ja, og nordmenn er altså ikke et folk å kimse av. Det så vi jo i EU-kampen. Når en bonde bort på Jæren malte en ku på låven sin, så tapte Gro Harlem Brundtland drømmen om EU. Så jeg har veldig tro på den norske folkesjelen, at nordmenns evne til å tenke selvstendig, jeg tror ikke det er tapt. Og av alle de menneskene som jeg har møtt, og alt det jeg har fått tilbake fra hele vår organisasjon, så er jeg helt sikker på én ting, og det er hvis alle som er enige med partiet De Kristne, faktisk sier at i år stemmer vi partiet De Kristne, så lover jeg at vi kommer inn på Stortinget. Jeg tenker på, Erik, for tiden går veldig fort, men vi var så vidt inne på dette med landbruk, og kanskje jeg har lyst til å heve frem det som er det viktigste fokuset på kjernesaker i Partiet De Kristne, for jeg vet at det er en veldig viktig sak, dette med primærnæringene, så har vi ikke bare kulturen og arven i Norge, men vi er livsavhengige av det. Mm. Så hva vil du si til seerne våre når det gjelder Partiet De Kristne og matvaresikkerheten i den tiden vi er inne i og ligger foran oss? Ja, altså, vi er ekstremt opptatt av jordvern. Og det har vi vært hele veien. Husk på at nå har vi folkevalgte rundt på kommunenivå siden altså 2011. Og vår troverdighet når det gjelder jordvern er krystallklar. Vi vet at det er ingen med sine fulle fem som kan se sine barn inn i øynene og si at, vet du, det kommer aldri til å bli krig i Norge. Det kommer aldri til å bli uår i Norge. Det kommer aldri til å bli krise i Norge. Og en av katastrofene i norsk utdanning, det er at man ikke underviser alle barn lenger om Josef, som vi snakket om i sted, som bygde opp lager i gode tider for dårlige tider, for dårlige tider kommer med ujevne mellomrom. Det vil vi innføre som prinsipp igjen i Norge.
midt i koronaen, hvor er smittevernberedskapen? Hvor er matvareberedskapen? Hvor er kornsiloene? Hvor er drivstoffslagerne for kjøretøyene til landbruket hvis det skulle bli en kortsiktig eller mellomlang stans i forsyning av drivstoff? Og så on it goes. Så hele det beredskapstankegangen for å verne Norge og buffre for dårlige tider og kriser, det tror jeg er veldig, veldig viktig. Og så må du kombinere det med forsvaret, for disse tingene henger sammen, ikke sant? En forståelse av landbrukets betydning, en forståelse av forsvarets betydning, en forståelse av kirke og menighetens betydning, en forståelse av skolens betydning. Alt dette er dannelsesinstitusjoner og garantister for et godt samfunn i krise, i dårlige tider og gode tider. Så vi ser, nå har russerne et kjempeøvelse rett øst for Svalbard. Den ene fregatten vi hadde gikk ned på en oljetanke her for noen år siden. Jeg skulle gjerne sett en ordentlig redegjørelse av det. Men vi har altså ikke fregatter, vi har ikke nok ubåter, vi har ikke verktøy til å håndheve norsk suverenitet. Jeg vil si at kystfiskeflåten er ekstremt viktig å kunne håndheve suverenitet i fiskerisonene våre. Nå har vi en konflikt med EU, fordi at da britene gikk ut av EU, så har Norge trukket fiskekvoten som EU hadde, som var tillagt britene, den har vi nå gitt til britene og trukket fra EU. Og da blir EU sur og sier at nei, det går vi ikke med på, ikke sant? Ja vel, hvem skal håndheve det? Ikke sant? Skal vi sitte i Oslo med noen heimevernssoldater og la folk fiske i tjuvfiske i fred i norsk territorialfarvann? Altså, for meg så virker det som dagens karrierepolitikere er opptatt av en sånn global karriereutvikling, sitte mest stille i båten i eget parti, sånn at du kan komme så høyt som mulig. Det burde vært et system i Norge at noen av våre beste tenkere i næringsliv, akademia, altså sivilsamfunnet, kunne ta en periode eller to på Stortinget og bidra av sin kompetanse og livserfaring ulike. Du vet, nå har vi et veldig konformt politisk karrieremiljø, og det tror jeg er veldig uheldig for styringen av landet, rett og slett. Og noen må si det. Og dette har vi tenkt å si i hele valgkampen til alle velgerne og fra Stortingets talerstol når vi kommer dit. Men for å ta det helt hen imot slutten, da, vi har veldig mange, voksende parti da, som er utenfor Stortinget, som du var inne på innledningsvis. Mm. Og det er stadig nye parti som ligger og upper seg litt i det store selskap. Kan du si noe om hvordan dette påvirker? Er det med å ødelegge for det ene siden, samtidig som det bygger opp for noe på den andre siden? For det er de troende, de kristne, som mange av disse partiene kjemper om, velgerne. Og det er mange av disse kjernesakene som den vanlige mann kan kjenne seg igjen i, så nettopp de minste partiene har plukket opp. Så er det sånn at den ene på en måte er det opp den andre, eller vil dette bli på en måte en vektskål i dette valget, at de store partiene gir ifra seg så mye stemmer til de små at det vil bli på en måte et markant skifte? Men Bibelen gir jo et veldig godt prinsipp. Ny vin i nye sekker. Det verste som er å motsette seg forandring og endring, for det skjer hele tiden. Og det er veldig sjelden at de gamle redskapene, de gamle sekkene, klarer å bære den nye vinen. Altså, man kan være forstokket i tankegangen, man kan være stivnet i strukturen. Noe nytt, det er naturgitt, også i politikken. Og jeg tror at nettopp fordi at, husk på at Kristelig Folkeparti kom ut av Venstre. Venstre var legfolkets parti. Så kom KrF. Så hvis KrF, Venstre bør jo være sur på KrF den dag i dag, for at de ødela for Venstre den gangen. Men sånn kan man ikke tenke. Det er ingen som eier velgerne. Nye ideer. Vi kunne ikke kjøre rundt i en gammel Ford i dag. Takket være Elon Musk så kan vi kjøre Tesla. Ja. Ikke sant? Nye innovasjoner og redskaper skaper en ny fremtid. Og det er sånn politikerne må se også på innovasjon innenfor politikken. Og Arbeiderpartiet, deres ideologi var forankret i den
industrielle revolusjon, ikke sant? Høyres ideologi, det er jo ingen som kjenner igjen Høyre det helt tatt da jeg var der. Det var på en måte et verdikonservativt parti, men det er ikke noe verdier å være konservative igjen på i Høyre, ikke sant? Og sånn kan jeg ta parti for parti, fordi at livet går videre, nye problemstillinger kommer opp, og da tenderer nye partier og nye redskaper til å fange opp en ny helhet. Og det er der vi er i dag. Og vi ser at i gamle dager så var velgerlojaliteten kanskje mye høyere enn det den er i dag. Nå er det mange velgere som sitter og klør seg i hodet. Hva skal jeg stemme på? Ja, det er sant. For jeg kjenner ikke igjen partiet mitt. Ikke sant? De grunnene til at jeg stemte på mitt parti på 60-tallet, 70-tallet, 80-tallet, 90-tallet, de har totalt endret seg. Så, oi, der kommer det et nytt parti som har dynamiske løsninger for fremtiden, men beholder røttene fra fortiden. Det var jo egentlig det jeg har stått for hele tiden. Så, og så må du huske på det, at vi lever et system hvor politikerne har trukket opp stigen. Og husk på det at da Rødt var 1%, så ble de alltid invitert i NRK. Ja. Ikke sant? Rødts partileder var i alle partilederdebatter når de var 1%. Partiet De Kristne har vært 1 og 1,1% på målingene nå i 4-5 måneder. Og jeg hadde en diskurs med Nettavisen og sa det at når vi er 1,1% så må vi da få en egen søyle. Det sa han ja til. Så fikk vi beskjed, den diskusjonen hadde gått videre, og fikk beskjed fra NRK, aldri i verden om partiet De Kristne får en egen søyle på NRKs meningsmålinger. Men dette er jo bare velgermanipulasjon. For de vet jo at jo oftere de ser logoen til partiet De Kristne sammen med alle de andre, jo mer normalisert vil det være for velgerne å tenke at det er jo et alternativ. Ikke sant? Så dette er jo bare, dette er en del av, hva skal jeg si, jeg vil si en systemmanipulering da, for nettopp for å holde, for alle partiene på Stortinget er interessert i minst mulig konkurranse for de som er utenfra. Men der skal vi gi dem en liten oppvekker til høsten, tror jeg. Ja, og det er bra, og da er det bra at du har vært i Visjon Norge. Da er den takk foran Nettavisen, der er du bare ei søyla med deres farge og prosentsatsen, men her får seerne våre både se og høre deg live. Så Erik Selle, hjertelig, hjertelig takk for at du ville komme denne fredagskvelden, og det er mange ting som fortsatt skal bli sagt i et valgår, så Guds rike velsignelse over deg og dine og arbeidet du står i, både politisk og internasjonalt. Amen. Takk skal du ha. Dere, vi skal ha et partnerintervju, og så går vi videre. Vær så god. Det er en stor glede å få ønske Visjon Norge gratulerer med 18-årsdagen. Hvilken viktig, fantastisk kanal som Gud har velsignet Norge med, som betyr så mye for mange gjennom for hele vårt land. Så fra Vestlandet, gratulerer med dagen, hele Visjon Norge. Velkommen tilbake igjen til studio, og tusen, tusen takk for at du er med. Fortsatt er med i jubileumsuka, og vi har jubileumsinnsamling, og det er så bra at vi kan indikere på frelsen og budskapet ut på lufta. Men dere, nå har vi et veldig spesielt tema og innslag her, for vi skal ha Skype, og vi bruker teknologien på Visjon Norge, og det er også med å lette oss i forhold til smittevernet, for vi har selveste Carl Tobias Hansen på tråden, stemmer det? Det stemmer. Ja. Hyggelig å være her. Hyggelig å være med dere. Takk skal du ha, og det var artig. Du sa til meg i går at vi hadde møtt det ved et par anledninger, så det var veldig bra. Ja, jeg tror det. Du var jo litt aktiv i startfasen av de partiet De Kristne, så tror jeg vi møttes et par ganger. Ja. Så det var kjekt å snakke med deg. Veldig hyggelig. Men du, Carl Tobias, du er ikke på Skype nå for å snakke om partiet De Kristne, selv om du er fylkesleder for Troms og Finnmark, men det er noe veldig, veldig aktuelt, alvorlig på samme tid, og kanskje noe som er tabu for mange til å snakke om. Hva er du her for i kveld? Det er for å snakke om et program, et barnetv-program som NRK Super har lagt, som heter Superkroppen. Ja. Og dette programmet er altså, konseptet er at de har konstruert en scene hvor de har voksne personer som står på denne scenen, og så er det en tribune med barn
som sitter og ser på de voksne personene, og de voksne personene klær av seg og snakker om sine erfaringer med diverse liksom, kroppsdeler, da, om penis, om pupper, om rumpe. Og dette er jo ganske bekymringsverdig, mener meg og mange flere. Ja. Ok, på en måte, hva er det som gjør at du tar tag i dette nå? Er det ut ifra din åndelige overbevisning, eller er det for å provosere, eller hva er selve kjernen i dette? For mange av oss har barn, og barnebarn, og kanskje oldebarn, så dette er et veldig aktuelt tema, hvordan vi skal på en måte forholde oss til alt det sekulære, alt det urene som kommer inn i disse dager. Ja, jeg snakker jo hovedsakelig ut fra et spesialpedagogisk ståsted. Ja. Nå har jeg studert spesialpedagogikk en stund på Universitetet i Tromsø. Og dette er en sak som ikke angår bare kristne, men det er jo også ikke-kristne og mange andre som har reagert på dette programmet her. Og hovedsakelig så dreier det seg om at man forsøker å dysse ned den naturlige skamfølelsen eller bruferdigheten hos barn. Og vi vet også at barn er veldig formbare, ja, i tidlig alder av. Og vi vet også at forskning sier at jævlig konsum av nakenhet og pornografi på nettet fører til en såkalt desensitisering, at man blir mindre kritisk til det man ser, og bare videre inn i mer drøy og drøy pornografisk utvikling. Og også benytte av tilnærminger med barn, fordi det er flott, og det sendes på en episode foran alle barna hans. Ja. Prøv å snakke inn i mikrofonen. Det er litt takkete, men vi prøver om vi ikke får tag i det du sier. Men jeg tenker på, Carl Tobias, det er jo en grensesprenging dette, og det er jo en utvidelse på en måte av ting som har eksistert før. Det har kommet inn i skolen. Og hvordan vil dette på en måte, hvordan vil utviklingen gå videre? For hvor langt kan man gå i den type undervisning i disse tiderne som vi lever inne i? For det kommer ikke til å stoppe med dette. Nei, det blir jo spennende å se da, om man ønsker å direkte overføre den metodikken til klasserommet, så blir det ganske usmakelig, ikke sant? Fordi man vil jo aldri sende et barn på skolen hvor en lærer klær av seg, for eksempel, for å snakke om erfaring med kroppen sin. Men det er jo det som skjer i dette programmet, hvor en på en måte både kommer med skryt og skavanker og ting som kanskje er personlig og tilhører bare denne ene personen, eller den selv. Så har du fått noen tilbakemeldinger fra foreldre eller andre som ser, har sett på dette med ungene sine, fått kommentarer og sånn. Er det noen historier hvor ungene kommer hjem søndagbrøtt og på en måte forstyrrer ut ifra sånne opplevelser? Ja, jeg har snakket med en rekke foreldre, og det er jo barn som kommer hjem og sier at dette er ekkelt. Ja. Og for å legge til da, så er det jo læreren som har makten i klasserommet. Og læreren trykker på play på NRK Super, fordi det er det lærere gjør nå om dagen. De trykker play på NRK Super ganske kritisk, og viser masse forskjellige programmer fra NRK da. Fordi det er jo barne-TV, og det er jo opplysning. Ja, opplysning og undervisning.
Men jeg tenker på, hvordan kan dette på en måte påvirke da et barn med tanke på legning, med tanke på en påvirkning av kroppsidentitet for hele utviklingen i dag, oppveksten og samfunnet for øvrigt på en måte er sexfokusert, kroppsfiksert, men også dette med kjønnsidentitet er under et enormt press i dag. Ja, vel, fordi nå har det jo seg sånn at dere har jo reagert på denne radikale undervisningen som FRI kjemper for og presser igjennom. Og det er jo, vi har jo nylig sett, forrige uke så var det jo noen som pratet med barna fra undervisningen på grunn av radikal undervisning, om det fantes tre kjønn blant annet, som ikke er basert på forskning, men bare følelse. Og ikke sant, hva slags videre effekter har det programmet, ikke sant? Hvis ikke barnet får ordentlig veiledning og samtale, sant, så vil de tenke at kanskje det er flott å bli til maken, kanskje det er flott å sende noen. Det er jo fantastisk, ikke sant? Så det er jo mye etisk det her, så vi må tenke på. Og her må foreldrene kjenne og være proaktive dersom de har på samfunnsheten sin at de ikke skal sette programmet sitt for, så må de rett og slett gi beskjed til skolen og helst send en melding eller ikke rett og si at dette vil ikke jeg ha bak. Ja. Det er en veldig dårlig linje i forhold til deg, men jeg har bare lyst til, vi må ta en avslutning på dette Skypen, for linjen er veldig dårlig, men vi prøver nå, Karl Tobias, om vi får med dette, så har vi Google, for til og med Google har reagert på denne type publisering. Ja, helt riktig. Forrige søndag så kom Google med sanksjoner mot NRK, hvor de blokkerte tilgang til Google og til appen, og begrunnet det med upassende nakenhet rettet mot barn. Ja, men det er veldig, veldig bra at det er noen som kan på en måte ta tag i det som deg. Og jeg synes det var veldig tøft og modig av deg å gripe denne sjansen og få deg på lufta med dette budskapet, Karl Tobias. Hvis jeg bare kunne legge til en ting, så mener jeg at vi bør stemme inn partier som styrker familiens valgfrihet og synker statens innflytelse, fjerner statsstøtten til NRK. Og til sist så mener jeg at vi må ha en sterk kirke som forsyner evangelium. Veldig bra. Ja, men det var bra. En sterk kirke som forkynner evangeliet, og vi må bare stå på og bruke bønnens makt dere i den store visjonsfamilien og seerskaren i Jesu navn. Tusen hjertelige, Karl Tobias. Vi må få deg live i studio, for da kan vi snakke direkte uten utfordringer med lyden. Så Gud velsigne deg, og takk for den viktige jobben og det fokuset som du har trekt fram nettopp i denne tid. Amen. Da går vi videre i denne sendingen, så bare følg med. Vi har fortsatt gjester her i kveld, og callcenter, og innsamling, og innslag, og det hele. Følg med, vær så god. Ja, velkommen tilbake til studio, og du vet, dere som kjenner meg, dere vet at vi må ha noe African fire, vi må ha noe ild og kraft fra Afrika. Og da er det min gode venn her, Solomon Okaebo, så er jeg gjest, og han sång denne sangen Herren er min hørde. Så heartily welcome to studio and to Vision Norge, my brother, my friend, and you are Norwegian now, Mr. Salomo, you are welcome. Thank you so much. Så jeg ønsker en velkommen som min bror og som min venn. So, my friend,
Who are you? Hvem er du, Salomon? Jeg er Salomon. Ja. Jeg er en bror, en sønn, også en gave til Body of Christ. Ja, jeg er en gave til Guds Jesu legeme. Ja. A servant. Ja, en tjener. Of God. Av Gud. To, called to bring about the gospel to the whole nation. Ja, blant annet for å bringe evangeliet til hele nasjonen. I grew up a little bit in Nigeria, partly. Ja, så jeg vokste opp en liten stund i Nigeria. Og så halvparten her i Norge. Og halvparten her i Norge, ja. Og der får jeg bruke begge språkene. Ja, men det er bra. Så. Norsk, da snakker vi, når vi bor i Norge, da snakker vi norsk. Ja, så bruker vi begge ord, er det greit? Ja, det er greit. Så du har en spesiell bakgrunn, sant? Especially background, because, okay, you was a good, excellent football player before you received Jesus. Så vi vil høre litt om bakgrunnen til Salomon, for han var en fotballspiller, faktisk, før. Vær så god. Jeg var fotballspiller, jeg var proff fotballspiller før. Ja, profesjonelle fotballspiller. Profesjonell, ja. I Nigeria, eller i? I Nigeria. Ja. Jeg begynte å spille som første divisjon i Nigeria. Ja. Før jeg ble invitert til Polen i 2003. Ja. Så kom jeg til Polen til å spille der. Så, så begynte jeg å spille. Jeg spilte der for 3-4 år før jeg kom til Norge. Ja. Så jeg kom til å spille for Sarpsborg 08, tror jeg. Ok. Ja. Så, men jeg hadde skade. Ja. Så det gikk ikke bra. Så jeg ville ikke lure dem, så sa jeg at det er greit å slutte å spille for dem. Så derfor jeg... Men hva skjedde for deg at når du var fotballspiller, da var du ikke en servant of the Lord? Når den skade gikk, og så går jeg tilbake til å spille for noen klubb som er tredje divisjon til å begynne igjen. Ja. Og så jeg hørte Gud kalle meg ja. I 2010, tror jeg. Og si til meg, du må jobbe for meg. All dette som har skjedd i livet ditt, det er ikke at jeg vet, og så jeg vil at du jobber for meg. Jeg trenger deg å bruke den som jeg har gitt til deg. Ja. Til som den gave som jeg har gitt til deg. Du skal bruke det for hele verden. Så det var vanskelig for meg. Jeg har god karriere. Jeg har masse muligheter å gå videre med karrieren min. Men det var ikke lett for meg til å si jo til Gud. Men jeg vet at Gud har kallet meg. Ja. Så sa jeg nei, så begynner jeg å gå tilbake til en klubb til å skrive kontrakt. Den dagen som jeg skal spille den siste kamp, så får jeg skade igjen. Så der får jeg ikke mulighet å fortsette. Ja. Så da må jeg høre hva Gud sier. Og Gud hadde en annen plan. Jeg har en annen plan da. Men jeg tenkte på, Salomon, når du var en proff, spiller, trodde du på Jesus da? Do you was a believer on that time? Ja, jeg var en tromann siden 2001. Ja. Men når jeg kom til Europa, så etter 3 år, så mistet jeg min tro. Jeg vet ikke hvorfor det, men mistet jeg. Plutselig så mistet jeg alt. Så tok det meg 5 år igjen til å... Så. Og alle den tid som jeg, den 5 år, jeg var ikke god kristian, men jeg går på kirken innimellom. Ja. Men the encounter I had with God in 2001 was missed. Ja. So I can't sense God anymore. So in the 5 years from 2005 to 2009 to 10,
I lost my relationship with Jesus. Ja. Så i disse årene så mistet jeg rett og slett mitt forhold til Gud ut ifra ting som skjedde og det jeg var opptatt av. Så jeg var rett og slett ulydig. Ja. Så, men på grunn av skaden i kne, og Gud han trengte deg som a servant of him, yes. So you repented. I repented in 2010. Yeah. And that was when I had the encounter that changed my world. Yeah. In fact, the encounter in 2010 was so obvious that I knew that this is where I need to stop now and begin to do, lest I lose my life. For denne situasjonen der som hendte det, på en måte hadde så stor innvirkning på meg og mitt liv at jeg forstod jeg måtte stoppe, og jeg måtte bare strekke meg etter for å følge Jesus. Nå tjener du Herren. After this encounter in 2010, ja. That was when I met Jesus. Ja. And in this meeting with Jesus, it was so funny because people who knew me wouldn't believe that. Så dette var veldig moro på samme tid, for folk som kjente meg, de ville ikke tro den omvendelse og den stillingen jeg hadde tatt til Jesus. It was very difficult for people who knew me as a footballer, ja. To believe that I can start doing the things of God. And I didn't know how to go about it because this is Europe now. I'm not in Africa. Så mange av disse kjente meg som proffspiller, så det var uforståelig for deg til å tenke hva skal jeg kunne gjøre for Herren. Og for meg var det også på en måte tøft og vanskelig. Jeg var i Europa og ikke i Afrika. Not in Africa. Not in Africa now. Now I'm in Europe, so it's now difficult. Ja, så det vanskeligere i Europa på det tidspunktet. Mm. Men du kom i gang, altså you start. Yes. Because you built up your relationship to the Lord. Yes. So can you explain for the viewers how this growing, in this spiritual growing, happened? Kan du forklare for seerne hvordan denne åndelige voksten i deg skjedde? Det var gøy. Ja, det var gøy. på grunn av i den tid i 2010, ja. Jeg ikke visste at jeg kan gjøre hva jeg driver med. Men jeg hørte Gud sa til meg, Solomon, du mistet din tro i Polen. Gå tilbake til Polen. Begynne å evangelisere til de der. Ja. Før du kom, jeg er i Norge den tid, men han sa til meg, gå tilbake til Polen. Og så etter det, så kom du tilbake til Norge. Og begynne å bo her. Da kan du begynne. Så pakker jeg alt sammen, og så går jeg tilbake til Polen for 2 år, og begynner å evangelisere der. Så da visste du at du måtte obey the Lord. Obey. Ja. Lydighet. Yeah. Yeah. So my spiritual life began to grow when I obeyed. Yeah. And this is something that I also want to tell people, that obedience will make you receive more from God. Amen. Det skal vi høre mer om dere, for han sier at han vil fortelle mer om det som skjedde i hans liv når han var lydig. For lydighet, det er noe som åpner opp veien for at og livet for at vi skal kunne ta imot og lytte til det som Herren har for oss. Så vi må inn til Hans Jakob her, for vi skal ha pause også før vi går videre. Men dere, i denne 18-års aksjonen, så fortsetter vi i kveld og i morgen. Og denne søyla til Hans Jakob, den er, av og til går hun raskt opp, av og til så går hun litt trått opp, så vi bare sender en ekstra utfordring fra studio nå, Hans Jakob, om at våre trofaste givere er med og spenner skikkelig fra nå, inn imot den siste timen av fredagen. Vær så god. Tusen hjertelig takk til dere som er med og bidrar også i kveld. Og så det ble sagt tidligere her, vi har en time igjen å gjøre det på i kveld når det gjelder innsamling. Men vi har masse
på repertoaret den siste timen også. Så jeg sitter her med min gode venn og bror, Mr. Salomon Okaebo fra Nigeria. I want to say that you are from Nigeria. Ikke sant? Ja. Men, Salomon, vi snakker om noe veldig, veldig viktig her. Obedient, lydighet. Mm. Så hva vil du si om lydighet? Det åpner opp døra, blant annet, for å elske, kunne elske. Vi må elske Herren mer, som du sa til meg nå. Mm. Lydighet er det viktigste i livet. Uten lydighet, Gud kan ikke bruke oss. Jeg bruker meg som eksempel. Ja. Den tid, når Gud begynner å snakke med deg innimellom det som Gud vil, hva han sier til deg, ikke alltid det er lett til å gjøre det. Mange ganger det er litt vanskelig å gjøre hva Gud vil. Men når du gjør det, det kommer dørene åpne for deg. Ja. Og så hemmelig er det åpen for deg. På grunn av det er det Gud som sier det. Men det er vanskelig på øyet vårt. So it's important for every believer to know that for you to succeed with God, the Holy Spirit inspires you to live a life of obedience. It's important. Så det er viktig for alle oss troende å forstå at den hellige ånd, den fungerer og virker sterkere i lydigheten til Kristus. Exactly. Men dette var også med å åpne dører for deg. Yes. Ja. Because I remember, when I went to Poland, Når jeg reiste til Polen, when I went to Poland, and God have already positioned the people who are going to walk with me. Ja, så Gud hadde redde tilrettelagt for mennesker som skulle arbeide med meg. I was going to establish a ministry that I didn't know that people are there waiting for me. Så jeg var klar til å starte opp og begynne en tjeneste uten å vite at folk var der for meg. According to the being obedient of what God have called, asked me to do. I henhold til den lydighet som Gud hadde lagt i mitt kall. For me, I was done with Poland. Og når jeg var ferdig med Polen. But it was so difficult for me to be in Norway and God is asking me to go to Poland. Ja, men det var så vanskelig for meg å være i Norge, så Gud han ba meg gå tilbake igjen til Polen. Remember, at this time my career was almost over. Ja, og husk, på denne tid så var fotballkarrieren min som proffspiller nesten over. So how would I have lived in Poland? Ja, så hvordan kunne jeg på en måte leve i Polen? And I didn't know the people who run ministries in Poland on how to start anything. Ja, og jeg visste ikke hvem som drev tjeneste i Polen, og slettes ikke til å starte tjeneste i Polen. But I discovered that when I came into Poland, I met somebody, God began to speak to one person, and one person spoke to the other one, and the ministry blew. And there was a lot of people. Så jeg oppdaget at når jeg kom til Polen, så brukte Gud et person for å snakke med neste og videre neste, så plutselig så på en måte åpner dette seg opp. So you see this song, The Lord is my shepherd. Ja, og blant annet denne sangen som jeg sang i starten, Herre Gud er min, eller Herren er min hørde. Yes. That song was one of the birth. That song also came out from there. Ja, så den sangen ble på en måte født ut av den perioden i livet mitt, hvor jeg kom til Polen og skulle starte min tjeneste for Herren. So the song says, the Lord is my shepherd. Og sangen sier, Herren er min hørde. And I shall not want. Og jeg skal ikke mangle noen ting. And you find out that in everything in the scripture, God made everything available. Ja, og du finner det i skriften at Gud, han gjør det mulig. So in that second part of the song, it says, you are Lord, and you change it not. Og i det andre verset, så sier det at Herren, han er Herre. You are Lord, du er Herre, og du forandrer deg aldri. You can never change. Du kan aldri, eller han forandrer seg aldri. So this was what gave me confidence to continue what I was doing.
Så dette var det som på en måte skapte noe i meg til å fortsette i det jeg gjør. So I drew closer the more I see the hand of God, the more I drew closer to him. Ja. Så dess mer jeg så altså Guds hand, dess nærmere kom jeg til han. I feel a little bit uncomfortable at the time. Ja, men jeg var litt ukomfortabel på samme tid. Yeah, because it's a lot of work to do. Ja, for dere vet at det er mye arbeid å gjøre. I wasn't used to this kind of things. Og jeg hadde ikke vært brukt til sånne ting før. But somehow God keep encouraging me like he did to Joshua. Ja, men du vet, Gud han oppmuntrer meg som han gjorde med Josua. So what do I mean today for you who may be listening to us tonight? Og det som jeg tenker på for deg som kanskje ser på nå. Maybe there is a vision in your heart. Kanskje det en visjon i hjertet ditt. And God wants you to carry it out. Og Gud han ønsker at du skal få det ut. You may not find it so easy because you don't know anybody. Og det er ikke sikkert det er så lett, for du tenker du kjenner ikke noen. You might even have the money, but you don't have the facility, or you don't have the people. Ja. Du har kanskje pengene, men du har ikke lokalene, eller på en måte organisasjonen til stede. But God has already prepared the people and everything you need. Just step out of it and ja. Do it. Og Gud, han har allerede forberedt tjenesten din, så, og folket som du trenger rundt deg. Så bare gå ut i det. I am a living testimony. Ja, jeg er et levende vitnesbyrd. You can imagine it's so difficult for a black man to hold up a ministry in this part of the world that I don't know the languages and all those things. You can ja, imagine. Så bare tenk deg situasjonen. Meg som en afrikaner kommer til et fremmed land og kan ikke hverken kultur eller språk en gang. Så det er ikke enkelt å være Herren tjener. Yeah, my life was so complicated. Ja, for livet det var så komplisert. Yeah, so it was so hard. I can't believe what is going on. Ja. Det var så hardt og tøft at det, til og med jeg visste ikke hva som skjedde. But you find out that the anointing makes the difference in the life of a man. Ja, men salvelsen der, den gjør forskjellen i livet. And that is what makes me joyful each day of my life. Og viktig det han sier nå, det er det som gjør meg fullt av glede hver dag i livet mitt. So you have an anointing upon your life. Så du vet, det er en salvelse over livet ditt. Don't take it for granted. Og ikke på en måte legg ned den salvelsen, men la den være i aktivitet hos deg. Salomon. Yes. Du kommer fra Nigeria. Ja. Og Nigeria, jeg kaller Nigeria for bønnens nasjon, the nation of prayers in the world. Så hva betyr bønn for deg personlig, men også som en Guds tjener? It's a direct question, and this is so beautiful. Ja, det er direkte, men vakkert spørsmål. Prayer, it's a wonderful tool. And in Africa, a lot of us are not even born again. Ja, og du vet, bønn er jo en fantastisk ting, og i Afrika er til og med ikke alle født på ny. But we can pray. Men vi ber for det, halleluja. Why do people, because it has become a culture. Ja, det har rett og slett blitt en kultur i Afrika. Let me use this word that we pray even for the electricity to come. Ja, så la meg bruke dette som eksempel. Vi ber til og med for strømmen og lyset. And I can tell you many a times it happens. Og jeg kan fortelle deg at det skjer mange ganger. Through prayers, a lot of people have come truly to know Jesus. Og dere vet at gjennom bønn så er det veldig mange mennesker som har begynt å kjenne Jesus. I grew up in a place where there is a lot of prayers. Så jeg vokste opp et sted med masse bønn. So I learned a lot. Så jeg lærte det jo. But I didn't understand the secret of what we were doing. Men jeg forstod ikke hemmeligheten i hva som skjer og hva vi gjør. Når vi not until 2001. Opp til 2001. When the power of God came upon my life. Når Guds kraft kom over meg. Then I discovered what it means
Men da først da oppdager jeg hva det betyr. So prayer is a weapon. Ja, så så bønn et våpen. For me. For meg. Is a weapon of war. Det et våpen for krig. It's beyond communication with God. Det jo en indre samtale med Gud. A lot of people think that prayers is communication with God only. Ja, mange tenker at det bare en kommunisering med Gud. No. Prayer is not just a way of communication only to God. Men det ikke bare en enveis kommunikasjon. When you walk on the street and see someone crying and you change the person's clothes, you have prayed. Ja. Men når du går for eksempel på gatene og ser endringen I en person, så det for det du har bedt. So there are a lot of ways that we can pray. Og det, som dere vet, det mange veier vi kan be. But the power of God is made revealed in this generation when we pray. Og dere vet at Guds kraft blir manifestert I nåtidens generasjon når vi ber. The scripture says that if my people who are called by my name, og Bibelen sier at det mitt folk som kalt med mitt navn, shall humble themselves and pray, ytmyker seg og ber, And seek my face, og søker mitt åsyn, turn from their wicked ways, og omvender seg fra sine ville veier, I will hear from heaven, da vil jeg høre fra himmelen, forgive their sins, tilgi synd, and I will heal their land, og helbrede landet. I will heal their land. Helbrede landet. And you see, so when you begin to pray, the humbleness means that you have to give up everything. At that point. Og dette med ydmykhet, vet du, det noe med det å gi opp alle ting. Prayer is a means of, is a sign of obedience to God. Ja, og du vet også, bønn, det et tegn av lydighet. That is why God answers prayers of even those that are kings, but they are not even truly born again. Ja, og det for at Gud, han svarer bønn for konger, og oss vanlige, og han på en måte åpenbarer seg selv om ikke født på ny. Once they recognize the place of the Almighty God, God answers their prayer. Ja, for at de gjenkjenner, altså Gud gjenkjenner deres nød I deres liv. Prayer is to put God in a value that God, I cannot do it without you. Ja, men du vet, for når vi ber, sant? For det noe som kjennetegner menneskene, at vi ber, det mange som ber, men vi ber til Gud for den verdien som vi har fått lagt ned I hjertet når vi tok imot den. Total dependent on God makes you feel vulnerable to God, but then it makes you stronger before men. Ja, så du vet det en hensikt gjennom bønn og en forberedelse og gir deg en styrke når du skal stå fram forbi menn. Then you yield yourself to the Holy Spirit. Og da på en måte overgir du deg selv til den hellige ånd. So this is why I see that in Africa we pray a lot. Og så jeg sier, når vi ber mye I Afrika. In Africa we pray so much. We pray. Even we pray like... We don't pray like the Muslims, for example, but we pray. I discovered that we can pray for so many hours. Ja, og jeg kan bare si det til dere at dette ikke noe med den muslimske måten å be på, men vi ber I timer der nede. I remember when I was much more, I think when I was 5 or 6, my grandmom would take us when it's 4:30 in the morning. We are using the lantern because we have no electricity at that time. And then we are going to the church. Ja. At 5 o'clock to pray. Ja, så 4:30 så vekte bestemor og oss for å ta oss med til bønnemøte I kirken. Det var ikke lys engang. Vi brukte en håndlampe eller en lommelykt. And then when we return, we start praying again. Ja, men vi gjorde det. Vi startet å be. Yeah. In the afternoon, we are praying again. Og vi bar både midt på dagen og på ettermiddagen. In the night again, we have to do the devotion, of course. Ja. Og det bare fortsetter. So what do I mean? It is important we know that the place of prayer motivates and activates our own spirit. Ja, og du vet,
Det er aktivisere og motivere vår ånd når vi ber. God wants to hear us. Så Gud, han ønsker å høre fra oss. Many of us are thinking that God is tired to hear us when we pray. Og det kan være lett å tenke at Gud, han er trøtt av å høre på oss. In fact, he created us that we might disturb him. Ja, og han har, men han har skapt oss på den måten som vi er. So that we can be dependent on him on a daily basis. Ja, sånn at vi kan på en måte være påkoblet han dagligt. So when we open up our hearts in prayer. Så når vi åpner opp hjertet, We can see the mighty hand of God. Da kan vi se Guds mektige hånd. One other thing I want to say about prayer. Og en ting til jeg vil si om bønn. Is that there are different kinds of prayers. Så det forskjellige typer bønn. We know that in Africa, we have a kind of, we pray loud and all those things. Du vet, vi kan be høyt som vi gjør i Afrika. Based on the way we were thought or the situation at hand. Og det er ofte fundamentert i hvordan vi tenker og situasjonen rundt oss. Which is not bad. Og det er ikke galt. But I have discovered that when I moved to Europe. Men jeg har oppdaget når jeg flyttet til Europa. It's not that way. Så her bes det ikke på den måten. But all these things are the same. Men alle disse ting er det samme. Whether you pray it loud, ber du høyt, whether you pray it low, ber du lavere, it is as unto God. Men det er til Gud. But make up your mind that your heart is connected to the Master. Ja, men tenk på det at det er hjertet ditt som er påkoblet Herren. But I want to encourage the people in Europe. Men jeg vil oppmuntre folk i Europa. Your salvation will not come until you use your mouth and speak out. Men frelsen vil ikke oppstå før du bruker din munn og bekjenner. For we overcame by the blood of the Lamb and by the words of our testimony. Ja, så vi er frelst av lammets blod og av den kraft gjennom vårt vitnesbyrd. Remember, with the heart we believe unto righteousness. Og gjennom hjertet så har vi blitt rettferdiggjort. But with the mouth, confession is made unto salvation. Ja, men vi bekjenner med vår munn. So God wants us to speak out when we pray. Ja, så Gud han ønsker at vi skal tale ut når vi ber. Tremendous power is released. Ja, og vi forløser Guds kraft. I remember a few years back, I think, when we were here some time ago. Ja, og for noen år siden jeg var her i studio. When we began to pray. Vi begynte å be. There was a lot of changes. Ja, det var plutselig mange endringer. I sensed the power of God like never before. Og jeg kjente Guds kraft som aldri før. And these were a few years back. Ja, det er 4 år siden. And that was the joy that I have. Og det var gleden jeg hadde. I sensed that the power of God is in this vision Norway. Ja, så jeg kjenner på at Guds kraft opererer gjennom TV. I was a visitor. Jeg var en besøkende. But when I came into the place. Men når jeg kom inn til studio. And prayer began to go on. Og bønner begynte før sending. We began to pray together. Vi begynte å be sammen, enhet. The atmosphere changed. Atmosfæren forandret seg. So what prayer does is to change the atmosphere of your environment. Ja, og det der bønn gjør, den forandrer atmosfæren rundt deg. So if there is darkness. Så hvis det mørke. God will replace it with light. Så vil Gud forandre det til lys. Let me remind us something very important. Og la meg minne om en viktig ting. Peter was in the prison. Du vet, Peter, han var i fengsel. The church began to pray. Men kirken eller menigheten begynte å be. Remember, James has just been beheaded. Og husk på Johannes var nettopp blitt halshogd. Yes, ja. was beheaded. Ja, James. Ja, James. Ja, Jakob. Yeah. Ja. Because nobody was praying. For ingen bar. But when Peter was held bound by Herod. Men når Peter var bundet til lenker. The church began to pray. Eller menigheten begynte å be. Now, God had to send an angel to go to the prison. Og Gud han sendte en engel for å gå til fengselet. Remember, in that prison there was darkness. Husk at i fengselet var det mørkt. And the hands of Peter was hanged off and his legs. Ja. Og både armer og bein var i lenker. And what God did was to first of all bring light.
Det første Gud gjorde, det var til å bringe lys. So first thing that happens to your life when you pray. Så det er det første som skjer når du ber. Darkness gives way for the light. Mørket må vike for lyset. The power of darkness gives way. Kraften i mørket, det forsvinner gjennom lyset som trer frem. And then you will see that chains will begin to break. Og du vil se kjettinger og bånd som brytes. Now the third thing that happened in that prison. Og det andre tingen som hendte i fengselet. Was that the angel led Peter out of the prison. Så var det engelen som førte Peter ut av fengselet. So God releases the angels that will carry you out of every situation when you pray. Ja, så Gud han sender en engel for å ta deg ut av enhver situasjon i ditt liv. The Bible says he gives his angels charge over you. Ja, så han gir sine engler befaling om deg. It's important to pray in every where you go. Og det er viktig å be på alle våre veier. So make a prayer your daily life. Åh, det var viktig. Så la bønn være ditt daglige liv. Amen. Amen. Du vet, Salomon, vi kunne sitte og snakket en time, to timer, mange timer. Du er afrikaner hele natten. Men the time has also an end. Altså, tiden har også en ende. Så vi kunne sitte og snakke lenge her. Men vi vil møtes igjen, sant? Vi vil meet again. We will invite you again. And the next time you must also sing live in studio. Så vi ønsker å takke deg for at du kom i kveld. Hjertelig, hjertelig tusen takk. God bless you. Use the anointing and the gifts the Lord has put upon your life in Jesus' name. Amen. Amen. Så jeg bare helser han med at han skal bruke salvelsen og gavene Gud har forløst over hans liv i Jesu navn. Da skal vi ha en oppdatering fra broder Hans Jakob. Vær så god. Dere, før vi slutter av fra studio her, så skal vi allikevel gjøre det viktigste, det som står øverst på agendaen her i Visjon Norge. Det er til be frelsesbønn. Og dere, det passer veldig, veldig godt for denne siste sangen til broder Salomon her, fordi han lever, er teksten på den. Og på grunn av at Jesus Kristus lever. Og så det ble sagt her under intervjuet også, den som med hjertet tror han til rettferdighet, og med munnen bekjenner han til frelse. Så det er så viktig nå, dere, at vi har vår sak i orden med Jesus Kristus. Det er palmehelger vi går inn i. Vi skal feire påsken på ny, selv om vi troende feirer påsken og oppstandelsen hver eneste dag i våre åndsfylte liv. Så er det likevel en høytid hvor Jesus i våre liv står i sentrum. Og hvilken mulighet du har i kveld til å si ja til frelsen og få ting i orden før vi går inn i denne sterke høytiden, så påsken er med påskeevangeliet. Jesu lidelse, død og oppstandelse. Og oppstandelsen, den gjelder deg og meg. Oppstandelsen, den gjelder for alle som tok imot ham. Deg ga han rett til å bli Guds barn. De som tror på hans navn. Så du bare ber etter meg nå. Kjære Jesus, kom inn i mitt hjerte. Kjære Jesus, kom inn i mitt hjerte. Og jeg ønsker å omvende meg fra mitt liv. Jeg ønsker å omvende meg fra mitt liv og gå inn i det nye livet som du har for meg. Og gå inn i det nye livet som du har for meg. Jesus, jeg bekjenner deg som min Herre. Jesus, jeg bekjenner deg som min Herre. Og takker deg for at du sonet min straff på korset. Og jeg takker deg for at du sonet min straff på korset. Takk, Jesus, for at du også døper meg i den hellige ånden. Takk, Jesus, for at du også døper meg i den hellige ånden. Og i den bekjennelsen av navnet Jesus, så blir jeg født på ny. Og i den bekjennelsen av navnet Jesus, så blir jeg født på ny i Jesu navn. Amen. Det var siste ord fra meg i studio. Vi har en fantastisk sang nå av Mikael Jarlestrand, Korset.
der Jesus ga sitt liv. Og mens den runga ut på eteren eller på lufta, så ringer du inn og sier, i kveld ba jeg den bønnen. I kveld sier jeg ja. Jeg slapp Jesus inn i mitt indre her. Gud velsigne dere. Takk for meg i kveld her inne.